Du er glad i klær, sier jeg. Glad i klær, og veldig glad i Victoria's Secret. Det er liksom første stopp nær USA. Ja. Jeg er litt sånn, sånn som i bakken nå, så jeg krøller jo håret mitt litt når jeg sitter i bakken og, ja, og sminker meg som jeg sminker meg til vanlig. Mm. Fordi jeg er litt sånn her feel good, do good, altså sånn jeg må føle meg bra. Ja. Og det tenker jeg sammen med undertøy, har jeg på meg litt, gjerne når jeg konkurrerer så tar jeg på meg litt videre. Det er jo ingen som skal se det undertøy den dagen. Men det er bare en sånn følelse jeg får da. Ja. Men Silje, ja? Hva har du her egentlig? Ja, det der er liksom det jeg har prøvd å gjemme. Og hvorfor har du det? Det er liksom hard paps, og Alex har liksom ikke fått... Men hvorfor har du gjemt det? Ja, det er jo Alex da. Åja, derfor. Ja, nå får du ikke se. Nei. Ble du flagg? Ja, jeg skal gjemme den i kveld da. Den skal ikke stå fremme i kveld. Å nei, du tror ikke gjestene dine vil ikke det? Det kan hende, de synes det er litt morsomt, men jeg synes egentlig bare det er litt kleint. Ja. Altså, jeg er veldig stolt av kjæresten min, men alle trenger ikke å se ham sånn.